Holocaust, som under krigen ble som en annen nasjonalsang for fangene i Tyskland, ble skrevet som en kampsang i 1937, da var de 36 år. Det var samme år som de skrev «Seieren følger våre faner». Troen på de sosialistiske ideene hadde jo fått av foreldrene, Augusta og Edolf Aasen, som begge allerede som unge drev politisk agitasjon overalt hvor de slapp til. Da familien flyttet til Trondheim omkring 1902, ble Augusta Aasen noen år senere den første kvinne i bystyret der. Den unge og glødende agitator Martin Tranmæl ba hun være gudfar til sin sønn. På deres 60-årsdag i 1961 var Tranmæl til stede. Og i sin tale slo han fast fadderbarnets lojalitet og for de ideer han selv har kjempet for gjennom tidene. Kjære Arne, det norske Arbeiderparti ønsker å bringe deg sin takk, helsing og hyllest. Partiet, kanskje mer enn noen annen, står i takknemlighet til deg. For dine dikter og dine bidrag for øvrig. Den varme som dine dikter har ført med seg. Den stridslyst du har vært med å skape. Den solidaritetskjensle og den utholdenhet du har vært en tolker for. Kanskje ikke minst det at du har vært en mann som har slått på de sosialistiske idealer og prinsipper. Vakthold om dem er ikke minst viktig i tider som disse. Vi ser deg, sangeren, forkynneren og opprøren. En annen trønderhøvding var også til stede ved denne fødselsdagsfeiringen i Oslo Arbeidersamfunn i 1961, og knyttet trådene tilbake til deres barndom og gymnasietid, da han selv var journalist i hovedstaden, Johan Falkberget. Kjære Arne, det er nok så rart å tenke på at jeg har sett deg som liten gutt sammen med din mor. Det var forresten en eneste gang jeg møtte dere, og jeg glemmer henne aldri. Hun skal også minnes på denne dagen. Du var kanskje den mest radikale av alle. Dere bestemte jo at nå skulle det gamle samfunnet støttes. Det var ikke tale om år lenger, ikke om dager, ikke om timer. Kapitalismen her i landet har aldri vært så nær døden som da. Du, Arne, var folketalen blant oss den gangen. Og du nyttet enhver anledning til å tale. Du hadde et organ som ingen andre hadde. Og du hadde et utseende som kom deg umådelig til hjelp. Selv om du var så uheldig å tråkke utfor. Og det gjorde du sikkert mange ganger. Jeg husker nede på Grorud jernbanestasjon. Du sto på en vognperrong og begynte å tale. Heftig, lidenskapelig. Og folk strømmet til. Og det kom hodet ut gjennom vinduene i de nærmeste vognene. Men konduktøren gjorde jo en egenskap på det. Han fløytet i pipa og viftet med flagget. Og både toget og talen forsvant.